Iran sentralstyre. To menn i 20-årene er pågrepet etter at de forsøkte å tenne på en boligblokk i Oslo. De to hadde tent på en bunke aviser som var lagt opp mot blokkens inngangsdør, og det var et avisbud som oppdaget brannen. De to mennene blir avhørt i løpet av formiddagen.